Leksjon 1. Sunn snacking. Hei, Anna. Jeg har prøvd å spise sunnere, og jeg ser etter noen gode snacks. Hei, John. Det er et flott mål. Har du tenkt på å inkludere nøtter og frø i snacks? Absolutt. De er fulle av næringsstoffer og gir en god energikilde. Hvilke typer anbefaler du? Mandler og valnøtter er fantastisk. De er rike på sunt fett og protein. Dessuten er de enkle å bære. Det er sant. Jeg elsker også solsikkefrø. De er velsmakende og gode for snacking mens du er på farten. Ja. Du kan til og med blande dem med tørket frukt for en deilig stiv blanding. Den er perfekt for en rask energiøkning. Jeg elsker den ideen. Hva med andre sunne alternativer? Hjemmelagde granolabarer er utmerket. Du kan tilpasse dem med favorittingrediensene dine. Det høres gøy ut. Hva pleier du å putte i din? Jeg liker havre, honning, nøtter og litt mørk sjokolade. Det er en flott kombinasjon av smaker og teksturer. Enam. Jeg burde prøve å lage min egen. Det vil være sunnere enn butikkjøpte alternativer. Definitivt. I tillegg kan du kontrollere ingrediensene. Det er en vinn-vinn for helsen og smaksløkene. Takk for forslagene, Anna. Jeg er spent på å begynne å spise sunnere. Leksjon 2. Nasjonens hjerte. Hei, Anna. Jeg har tenkt på Gold Coast og hvordan den representerer begge ender av nasjonen vår. Hei, John. Det er et interessant perspektiv. Det fremhever virkelig mangfoldet og skjønnheten vi har. Hva tror du ligger imellom? Imellom ligger hjertet i vår valgkrets, hvor middelklassen trives. Det er viktig for vår økonomi og kultur. Absolutt. Middelklassen spiller en viktig rolle i å forme fellesskap og drive fremgang. Hvilke utfordringer tror du de møter? De håndterer ofte økende levekostnader og jobbsikkerhet. Å balansere jobb og familieliv er avgjørende for dem. Ja, og tilgang til utdanning og helsetjenester er også viktig. Det påvirker deres generelle livskvalitet. Høyre. Det er viktig for beslutningstakere å støtte initiativer som gagner middelklassen. Hvilke endringer vil du se? Jeg skulle gjerne sett flere rimelige boligalternativer og bedre offentlig transport. Det ville utgjøre en betydelig forskjell. Det er gode poeng. Investering i infrastruktur kan bidra til å skape en mer bærekraftig fremtid for alle. Nøyaktig. Det hele henger sammen. Når middelklassen trives, tjener hele samfunnet på. Godt sagt. Vi bør fortsette å gå inn for deres behov og arbeide for inkluderende vekst. Leksjon 3. Reisetips. Hei, Anna. Jeg har planlagt en tur, og jeg innså at jeg burde bestille tidlig for å få de beste tilbudene. Hei, John. Det er et godt poeng. Planlegging fremover kan virkelig spare penger. Har du en destinasjon i tankene? Jeg vurderer å besøke en nasjonalpark. Jeg vil utforske naturen og gå litt turer. Det høres fantastisk ut. Nasjonalparker er flotte for utendørsaktiviteter. Noen spesifikke parker du vurderer? Jeg ser på Yellowstone.
Jeg har hørt at naturen er fantastisk, og dyrelivet er utrolig. Yellowstone er et fantastisk valg. Har du sjekket for noen guidede turer eller aktiviteter? Ikke ennå, men jeg planlegger det. Jeg vil gjerne vite mer om de beste stedene å besøke og ting å gjøre. Du bør definitivt se på ranger-ledede turer. De gir mye innsikt i parkens historie og økologi. Det er en god idé. Jeg skal sørge for å bestille dem på forhånd. Har du noen andre anbefalinger til steder å besøke? Du kan også vurdere å besøke Grand Canyon. Utsikten er spektakulær, og det er mange stier å utforske. Perfekt. Jeg legger det til på listen min. Takk for tipset, Anna. Jeg gleder meg til turen min. Leksjon 4. Ukonvensjonelle stier. Hei, Anna. Jeg lærte nylig om en kjent idrettsutøver, Simpson, som begynte sin profesjonelle karriere med å droppe ut av skolen før eksamen. Hei, John. Det er fascinerende. Det er interessant hvordan noen tar ukonvensjonelle veier til suksess. Hva skjedde videre med ham? Umiddelbart etter at han droppet ut, signerte han en 3-årskontrakt med et storlag. Det viser hvordan talent noen ganger kan veie opp for formell utdanning. Absolutt. Det er en påminnelse om at det er mange måter å oppnå drømmene dine på. Mener du at utdanning fortsatt er viktig? Ja, jeg tror det er det. Utdanning gir verdifulle ferdigheter og kunnskaper, men det er ikke den eneste veien. Erfaring og lidenskap kan være like viktig. Jeg er enig. Noen mennesker trives i praktiske miljøer hvor de kan lære ved å gjøre. Har du noen gang møtt noen slik? Definitivt. Jeg møtte en gang en musiker som aldri hadde tatt en formell leksjon, men som var utrolig talentfull. Hans lidenskap drev ham til å mestre håndverket sitt. Det er inspirerende. Det viser at dedikasjon kan føre til suksess, uavhengig av tradisjonelle veier. Hva tror du motiverer folk som dette? Jeg tror det er en kombinasjon av lidenskap og et ønske om å uttrykke seg. De har ofte en sterk visjon om hva de ønsker å oppnå. Veldig sant. Det er viktig å følge instinktene dine og forfølge det som gjør deg glad. Hva med deg? Har du noen gang vurdert en ukonvensjonell vei? Noen ganger tenker jeg på å drive hobbyene mine mer seriøst, som å skrive eller fotografere. Det er så mye potensial i kreative felt. Det er spennende. Kanskje du en dag tar det spranget. Det er verdt å utforske hva som virkelig får deg til å føle deg oppfylt. Jeg håper det. Livet er for kort til ikke å jage dine lidenskaper. Leksjon 5. Motegøy. Hei, Anna. Har du sett de nye uformelle toppene som alle har på seg? Hei, John. Ja. Jeg la merke til at de er veldig fargerike og stilige. Hva synes du om dem? Jeg elsker hvordan de kommer i forskjellige mønstre. Noen har morsom grafikk som virkelig skiller seg ut. Nøyaktig. Jeg så en med et søtt kattedesign. Det var så søtt. Å, det vil jeg ha på meg. Uformelle topper er perfekte for en avslappet dag ute. Har du en favorittstil? Jeg foretrekker overdimensjonerte topper. De er komfortable og gir en avslappet stemning. Hva med deg? Jeg liker tilpassede.
De får meg til å føle meg mer sammensatt, selv om jeg bare løper ærend. Det gir mening. Det er deilig å føle seg vel i det man har på seg. Har du prøvd å legge dem i lag? Ja. Jeg bruker ofte en dongerijakke over en casual topp. Det gir en fin touch. Det er en god idé. Jeg pleier å kombinere min med jeans med høy midje. Det ser så trendy ut. Jeans med høy midje er et klassisk valg. De utfyller virkelig ulike topper. Definitivt. Og jeg hørte at noen merker lager miljøvennlige topper nå. Det er kjempebra. Det er bra å være stilig og miljøbevisst. Avtalt. Dessuten er stoffene ofte mykere og mer pustende. Jeg vil gjerne prøve noen organiske bomullstopper. De høres veldig komfortable ut. Det burde du. De kommer også i nydelige farger. Har du sjekket på nett? Jeg har. Det er så mange alternativer. Det er vanskelig å velge bare én. Jeg vet. Kanskje vi kan shoppe sammen neste helg? Det høres perfekt ut. La oss gjøre en dag ut av det og finne noen unike stykker. Leksjon 6. Workout wonders. Hei Anna, jeg har hørt om noen populære online treningsøkter som YouTube og Zoom. Har du prøvd noen? Hei John, ja. Jeg har fulgt noen kanaler. De tilbyr så mange ulike treningsøkter. Det er flott. Jeg elsker at du kan finne alt fra yoga til høyintensiv trening. Nøyaktig. Det er som å ha et treningsstudio hjemme. Hva er din favoritt-treningsøkt? Jeg liker veldig godt yoga. Det hjelper meg å slappe av og forbedrer fleksibiliteten min. Yoga er fantastisk for det. Jeg foretrekker kondisjonstrening, de er energigivende og morsomme. Cardio er en fin måte å øke humøret på. Har du oppdaget noen nye instruktører? Ja. Jeg fant en veldig entusiastisk instruktør på Zoom. Hun gjør hver økt hyggelig. Det er kjempebra. En god instruktør kan virkelig motivere deg til å fortsette. Absolutt. Jeg liker også å blande inn styrketrening. Det er flott for å bygge muskler. Jeg må fokusere mer på styrketrening. Det balanserer ut kardioen fint. Du burde prøve det. Det er noen flotte nettkurs for nybegynnere. Jeg skal se nærmere på det. Det er fint å ha ulike alternativer for å holde ting interessant. Sikkert. Og du kan trene når det passer deg. Det er den beste delen. Du trenger ikke skynde deg til et treningsstudio. Har du en timeplan for treningsøktene dine? Jeg pleier å trene om morgenen. Det gir meg energi for dagen som kommer. Det er en smart idé. Jeg kan prøve å trene om morgenen også. Det burde du. Det er en fin måte å starte dagen på en positiv tone. Jeg gleder meg til å utforske nye treningsøkter og rutiner. Leksjon 7. Kulinariske herligheter. Hei Anna, jeg tenkte på å lage en pastasaus. Har du noen tips? Hei John, det høres deilig ut.
Frisk basilikum er et must for en god smak. Absolutt. Jeg elsker hvor aromatisk det er. Har du en favorittoppskrift? Jeg pleier å legge til tomater, hvitløk og olivenolje. Den er enkel, men full av smak. Det høres perfekt ut. Ikke glem parmesanosten for den ekstra rikdommen. Ja. Parmesan tar det til et nytt nivå. Hvilken type pasta foretrekker du? Jeg er en fan av spagetti. Det er klassisk og alltid tilfredsstillende. Spagetti er kjempegodt. Jeg liker penne for dens evne til å holde sausen godt. Det er sant. Jeg har også hørt å legge til en klype chiliflakk gir et fint kick. Og, jeg elsker litt varme. Det fremhever smakene vakkert. Har du prøvd å lage din egen pasta? Det er litt av en opplevelse. Det har jeg ikke, men jeg har hørt at det er morsomt og givende. Kanskje vi kan prøve det sammen? Det ville vært kjempebra. Hjemmelaget pasta høres ut som en deilig utfordring. Definitivt. I tillegg kan vi eksperimentere med forskjellige sauser. Jeg er allerede spent. Å lage mat sammen vil gjøre det enda morsommere. Sikkert. La oss planlegge en matlagingsdag snart. Det kommer til å bli kjempegøy. Jeg gleder meg til å smake på kreasjonene våre. Leksjon 8. Moderne komfort. Hei Anna, jeg ser etter noen moderne og komfortable klær. Noen forslag? Hei John, det høres bra ut. Har du vurdert fritidsklær? Det er stilig og superbehagelig. Jeg har hørt om det. Hva inneholder det egentlig? Atlasuret har vanligvis leggings, joggere og trendy topper. Du kan bruke dem på trening eller bare slappe av. Det høres perfekt ut. Jeg vil ha noe jeg kan ha på meg hele dagen uten å føle meg begrenset. Definitivt. Merker som Lululemon og Nike har noen fantastiske alternativer. Har du sjekket dem ut? Ikke ennå, men jeg skal. Jeg vil også ha noe som ser bra ut for uformelle utflukter. Du kan prøve et par fine joggere med en tilpasset topp. Det er en moteriktig kombinasjon. Det høres ut som en god idé. Hva med farger? Fetfarger er i akkurat nå, som dype grønnfarger og livlige blåtoner. De popper virkelig. Jeg elsker de fargene. Synes du mønsteret fortsatt er trendy? Ja. Striper og geometriske mønstre er populære, spesielt i fritiden. De legger til en morsom vri. Jeg vil definitivt se etter dem. Hva med tilbehør til dem? En stilig ryggsekk eller en crossbody-veske ville fullføre utseendet. De er praktiske og elegante. Flott forslag. Jeg trenger noe som er lett å bære. Noen spesifikke merker du anbefaler? Sjekk ut Herschel eller Fjellreven. De har funksjonelle og fasjonable design. Kjempebra. Jeg skal utforske disse alternativene. Takk for tipset, Anna. Leksjon 9. Viktig gjestfrihet.
Hei, Anna. Jeg har nettopp kommet tilbake fra et herlig hotellopphold. Det var fantastisk. Hei John, det høres fantastisk ut. Hva gjorde det så hyggelig? Personalet var veldig vennlige. De sa hele tiden, nyt oppholdet og spør gjerne om du trenger noe mer. Det er flott. Det gjør alltid en forskjell når folk er imøtekommende. Absolutt. De tilbød til og med lokale tips om steder å besøke. Det føltes personlig. Det er så nyttig. Har du prøvd noen av anbefalingene deres? Ja. Jeg dro til en sjarmerende kafé de foreslo. Bakverkene var deilige. Enam? Jeg elsker å oppdage nye steder å spise. Tok du noen bilder? Det gjorde jeg. Jeg fanget kaféen og den vakre naturen rundt den. Det er kjempebra. Jeg elsker å se tilbake på reisebilder. De bringer frem gode minner. Sikkert. Det er fint å ha en visuell påminnelse om disse opplevelsene. Tror du kommer tilbake til det hotellet? Definitivt. Servicen var førsteklasses, og stemningen var koselig. Høres ut som en perfekt kombinasjon. Jeg vil gjerne besøke den kaféen med deg neste gang. Det ville vært gøy. Å utforske nye steder er alltid bedre med venner. Leksjon 10. Planlegging fremover. Morgen, Anna. Jeg tenkte på hvor viktig det er å planlegge arbeidet fremover. Hei John, absolutt. Å sjekke timeplanen regelmessig bidrar til å unngå stress i siste liten. Nøyaktig. Jeg prøver å gå tidlig hvis jeg kan. Det gjør dagen min mye jevnere. Det er en smart idé. Trafikken kan være uforutsigbar, så det er lurt å dra tidlig. Høyre. Jeg opplever også at jeg er mer produktiv når jeg ikke har det travelt. Helt. En rolig start lar deg fokusere bedre på oppgavene dine. Har du noen tips for å organisere arbeidsplanen din? Jeg bruker en digital kalender for å holde alt på et sted. Den sender også påminnelser. Det høres praktisk ut. Jeg pleier å skrive ned ting, men et digitalt alternativ ville vært mer effektivt. Sikkert. I tillegg kan du få tilgang til den fra telefonen eller datamaskinen når som helst. Det skal jeg prøve. Jeg vil gjøre morgenene mine mindre hektiske. God plan. Du kan også angi bestemte tider for pauser. Det bidrar til å opprettholde energinivået. Jeg vil definitivt vurdere det. Det er viktig å lade opp i løpet av dagen. Absolutt. En liten pause kan øke kreativiteten og konsentrasjonen. Takk for tipset, Anna. Jeg føler meg mer forberedt på å ta fatt på arbeidsuken min nå. Leksjon 11. Reiseideer. Hei, Anna. Jeg har tenkt på å ta en tur. Hva synes du om å gå på stranden? Hei John, det høres fantastisk ut. Stranden er så avslappende. Har du en bestemt strand i tankene? Jeg vurderte den ved kysten. Den har vakker natur og fine bølger for surfing. Det er et godt valg. Surfing høres spennende ut.
Har du noen gang prøvd det før? Ikke ennå, men jeg vil gjerne lære. Jeg tror det ville vært en fantastisk opplevelse. Definitivt. I tillegg er stranden perfekt for andre aktiviteter som sandvolleyball eller snorkling. Det er sant. Jeg liker å spille volleyball. Synes du vi bør planlegge noen aktiviteter? Absolutt. Kanskje vi kan lage en tidsplan for hver dag? Det ville holde ting organisert. God idé. Hva med mat? Bør vi pakke mat eller prøve lokale restauranter? En blanding av begge kan fungere bra. Vi kan pakke snacks til stranden og utforske lokal mat til middag. Jeg liker den planen. Fersk sjømat ved stranden ville vært deilig. Ja. Og ikke glem å lese kundeanmeldelser for restaurantene. Det hjelper å finne de beste stedene. Det er et smart tips. Jeg skal se nærmere på det. Hva med overnatting? Vurder å bestille et sted med god garantidekning. Det er viktig hvis noe går galt. Det hadde jeg ikke tenkt på. Jeg vil definitivt sjekke disse alternativene. Stor. Det vil gi oss trygghet mens vi nyter turen. Noen tanker om hvor lenge vi bør bli? Jeg tror en uke ville være perfekt. Det gir oss nok tid til å slappe av og utforske. Det høres ideelt ut. Vi kan til og med ta dagsturer til nærliggende attraksjoner. Nøyaktig. Jeg gleder meg til å planlegge denne turen sammen. Det kommer til å bli så gøy. Leksjon 12. Markedsfunn. Hei Anna, jeg kom akkurat tilbake fra bondens marked, og det er en god del på jordbær. Hei John, det høres fantastisk ut. Frisk frukt og grønnsaker er så viktig. Hva annet fant du? De hadde økologiske tomater og agurker også. Jeg burde ta noen til salatene mine denne uken. Definitivt. Ferske råvarer utgjør en stor forskjell i smak. Koker du ofte med dem? Jeg prøver å. Jeg elsker å lage salater og røre. Det er en sunn måte å spise på. Jeg er enig. Dessuten er det morsomt å eksperimentere med forskjellige oppskrifter. Har du prøvd noen nye retter i det siste? Ja. Jeg lagde en quinoa-salat med tomater, agurker og en sitronvinaigrette. Det var deilig. Det høres forfriskende ut. Jeg elsker å legge sitron til rettene mine. Det lyser opp smakene. Nøyaktig. Jeg liker også å legge til urter fra hagen min. Fersk basilikum og persille forsterker virkelig smaken. Det er en god idé. Jeg burde starte en liten urtehage også. Det er så praktisk. Det er det virkelig. Dessuten er det tilfredsstillende å dyrke dine egne ingredienser. Hva liker du å lage mat? Jeg elsker å bake. Småkaker og kaker er mine favoritter. Det er noe spesielt med hjemmelagde godbiter. Det er sant. Har du bakt noe nylig? Ja, jeg lagde sjokoladekjeks forrige helg. De forsvant raskt. Jeg kan tenke meg. Hjemmelagde kaker er vanskelig å motstå.
Kanskje jeg burde prøve å bake en gang. Leksjon 13, Trail Adventures. Hei Anna, jeg leste om noen turstier. Har du noen gang fullført en lang løype? Hei John, ja. Jeg gikk en sti som tok 3 dager, inkludert camping over natten. Det var en utrolig opplevelse. Det høres fantastisk ut. Hvilken sti gikk du? Det var Appalachian Trail. Naturen var fantastisk, spesielt ved soloppgang. Jeg har hørt om den stien. Hvor mange mil tilbake la du hver dag? Vi sikte oss inn på omtrent 10 mil om dagen, noe som gjorde at vi kunne slå leir før mørkets frembrudd. Det er smart. Jeg vil gjerne ta en flerdagers fottur, men jeg er ikke sikker på campingdelen. Camping kan være gøy. Bare sørg for å ta med riktig utstyr, som et godt telt og sovepose. Jeg må investere i noe skikkelig utstyr. Hva annet bør jeg vurdere for en overnattingstur? Mat og vann er avgjørende. Planlegg enkle måltider og ta med nok vann eller et filter. Gode tips. Hva med sikkerheten? Noen råd der? Fortell alltid noen planene dine og ha med deg et kart eller GPS-enhet. Det er viktig å være trygg. Det gir mening. Jeg tar også med førstehjelpsskrin i tilfelle. Smart tenkning. Vandring er en fin måte å få kontakt med naturen og utfordre deg selv på. Jeg gleder meg til å begynne å planlegge dette eventyret. Leksjon 14, Hjemmetjeneste. Hei Anna, jeg har tenkt å rydde leiligheten min. Du må vaske vinduene slik at du kan se klart utsiden. Hei John, det er en god idé. Rennede vinduer gjør virkelig en forskjell. Hva annet trenger du å gjøre? Gulvene og teppene må støvsuges. De har samlet mye støv i det siste. Absolutt. En god støvsuging kan friske opp hele stedet. Har du en god støvsuger? Ja, jeg har nettopp kjøpt en ny. Den er lett og har stor sugekraft. Det er kjempebra. Pass på å takle eventuelle hjørner og under møbelet også. Jeg vil. Noen ganger glemmer jeg de stedene. Noen andre tips til rengjøring? Vurder å bruke naturlige rengjøringsmidler. De er tryggere for helsen din og miljøet. Flott forslag. Jeg har hørt eddik og natron gjøre underverker. Det gjør de. Dessuten er de rimelige. Du kan bruke dem til mange overflater. Det skal jeg definitivt prøve. Hva med organisering? Jeg må rydde opp også. Start med et rom om gangen. Det gjør oppgaven mindre overveldende. Det høres overkommelig ut. Jeg skal først fokusere på stuen. Godt valg. Du kan finne ting du har glemt at du hadde. Ekte. Jeg ser frem til en ren og organisert plass. Leksjon 15, Miljøvennlig valg. Hei Anna, jeg leste om emballasje. Hva med å minimere engangsplast i hverdagen? Hei John, det er et fantastisk tema.
Engangsplast er et stort miljøproblem. Jeg vet. Enkle endringer kan utgjøre en stor forskjell, som å bruke gjenbrukbare poser til shopping. Nøyaktig. Jeg prøver også å ha med meg en gjenbrukbar vannflaske i stedet for å kjøpe plastflasker. Det er en god idé. Hva med matbeholdere? Jeg bruker beholdere av glass eller rustfritt stål til måltidene mine. De er holdbare og trygge. Jeg burde bytte til dem. Det hjelper å unngå plastfolie også. Ja. Og du kan også kjøpe i bulk for å redusere emballasjeavfall. Jeg elsker den ideen. Det sparer penger og kutter ned på plast. Et annet alternativ er å bruke bivoksfolie i stedet for plastfolie. De er miljøvennlige. Jeg skal se nærmere på de. Det er utrolig hvor mange alternativer som er tilgjengelige nå. Absolutt. Hvert lite skritt teller for en sunnere planet. Jeg vil være mer oppmerksom på valgene mine. Takk for tipset, Anna. Leksjon 16. Telefonrevolusjon. Hei, Anna. Visste du at telefonen vakte internasjonal sensasjon da den først ble introdusert? Hei, John. Ja. Regjeringsledere var ivrige etter å ha en. Det endret kommunikasjonen for alltid. Nøyaktig. Alexander Graham Bell stoppet imidlertid ikke der. Han hadde mange oppfinnelser. Høyre. Han fortsatte med å forbedre telefonen og jobbet til og med fototelefonen. Hva er fototelefonen? Jeg er ikke kjent med det. Det var en tidlig enhet for å overføre lyd på en lysstråle. Ganske nyskapende for sin tid. Det er fascinerende. Det er utrolig hvor langt teknologien har kommet siden den gang. Faktisk. Virkningen av telefonen banet vei for moderne kommunikasjonsenheter. Jeg kan ikke forestille meg livet uten smarttelefonen min nå. Det er utrolig hvor sammenkoblet vi er. Ja. Og det hele startet med Bells oppfinnelse. Kommunikasjonen har utviklet seg enormt. Jeg lurer på hva Bell ville tenke om dagens teknologi. Han ville sannsynligvis blitt overrasket over hvordan oppfinnelsen hans forvandlet verden. Det er virkelig en bemerkelsesverdig reise gjennom historien. Leksjon 17. Idrettens virksomhet. Hei, Anna. Jeg leste om hvordan utgiftene til idrettslag har skutt i været de siste årene. Hei, John. Det er et viktig problem. Med økende kostnader har mange lag og ligaer måttet ta tøffe avgjørelser. Hva har du funnet ut? Noen lag har måttet kutte i staben eller til og med gi slipp på spillere for å administrere budsjettene sine. Det er tøft for alle involverte. Jeg kan tenke meg. Presset for å holde seg konkurransedyktig samtidig som kostnadskontroll må være utfordrende. Hva tror du forårsaket disse økende utgiftene? Faktorer som spillerlønninger, reisekostnader og vedlikehold av spillestedene bidrar betydelig. Det er en kompleks situasjon. Ja. Og med fans som forventer opplevelser av høy kvalitet, føler lagene behovet for å investere enda mer. Det er en vanskelig balansegang. Nøyaktig. Noen lag utforsker nye inntektsstrømmer, som varer og sponsing, for å kompensere for kostnader.